Første juledag er jo en ganske kjedelig dag på mange måter. Det er jo en dag som de kristne har klart å få til å bli en dag hvor nesten alt er stengt. Det går ut over alle oss andre, men det er jo heldigvis en del plasser som har åpent da. Vi gikk en tur på gamle Meritos for å spise karnekontamate. Det er billig og grei rett, som er så stor at når du deler den på to, så er det mer enn nok. Men de hadde ikke. Så vi fikk en sekreto det samme prisen. Ja, skikkelig luksus. En skikkelig ibersk sekreto til samme prisen som karnekontamate. Det var julepresangen vår det. Ellers er det en annen julepresang også på gang. Det er faktisk et flyselskap som har begynt å tenke på å fly fra Badaross til Gran Canaria. Det er julepresang det. Slipp å dra til Sevilla, slipp å dra til Malaga. Tøtt og røster, det er ikke favorittretten min. Det er vilt spiseflesk. Det er veldig populært i området her. Du bør prøve det hvis du kommer til Extremadura, men det er ikke noe du bør gjøre om til noe livsrett akkurat. Ha en riktig, riktig god jul.